Lørdag er det internasjonal V75 fra rommet, men det er også V65 til Bergen, og den omgangen har du kikket på, Espen, og funnet en banker I den første avdelingen. Ja, vi går hardt ut, klinker til med banker I V65, nummer 8, kommer Vacation, har et helt riktig løp her på papiret, og fullfører jo veldig bra nest sist på Forus, det Seier Gammelspekk som vinner, og henter lengder på blant annet Conquest Ador BR Til slutt her kommer Vacation som står på langt tillegg, men det kun 8 hester til start. De to på strek tror jeg går lett, ganske greit å hente. 40 på de, og så har du 20-metershestene med SK Sagitta, hest nummer 3, 4 What You Want, 5 Barbarella, 6 Bellatrix. Hvis de har gått mot hverandre og slått hverandre andre gang Bellatrix, var veldig god sist, og gjorde det bra da. Men 8 kommer Vacation, det skal være en bra sjans. Jeg tror Buer vinner V65-en. Ja. Ny banker finner vi I den tredje avdelingen, en Myrengbrage som hadde seieren på gaffelen sist, men så gikk det galt. Ja, det en sjansebanker for Myrengbrage, ikke hesten som vinner oftest, har to seier I år, og hadde jo koblet grepet her på Alsakerblest på siste indre, kommer Kolle, men så kommer en gallopp, det hadde vel, ja, det så ut som Myrengbrage hadde tatt det faktisk. Men det kom jo en gallopp, og da går ikke det. Det gikk også bra. Nessis mot Vellek og Kleppefanden står fint inne I laget her, da, hvor det stengt ved 625.000, og har jo tippet akkurat 600.000 og Myrengbrage. Fire Vertigobjørn jo hesten som motbud der. Den står 20 meter bedre inne enn en Lynviktor fra løpet sist 20. desember, så det motbudet, men Myrengbrage jeg mener det skal være en god sjans dalen opp, og ja, tror det går. Ja, da satser vi på at det står med de to bankerne I den andre avdelingen, så kommer 4 Tria Jet til start, enda ikke vunnet løp I 2018, og skal det bli en seier I år så må den komme nå. Må den komme, og hadde fortjent en seier nå, Tria Jet, og hadde gått fine løp hele tiden. Se på sporene hesten har stått I 12, 9, 7, 8, 7, nå står Tria Jet I spor 4, kommer midt I banen her, litt langt ute med Hvite ærmer da, Maren Øyo, som blir sjette I dette løpet her, men hentet litt på oppløp og går til mål. Det jo et rekruttløp dette her. Maren Øyo kjenner jo Tiri et veldig godt, treneren og eieren. Og, ja, så jeg har troet på at det kan gå noe for Tiri et. Det et åpent løp ellers. Ja, men Diamond Yankee blir nok favoritt, og det tviler på om det går faktisk, for hesten står litt hardt inne I laget her, og jeg mer tror på 4-10-1. Ok, en svak favoritt I den andre avdelingen. Vi har ikke noe klipp å vise I V65-4, Espen, for her vil du dra frem en Stina Øko, som enda ikke har startet løp. Hva vet du om henne? Nei, bare at jeg ser at hesten har gått et prøveløp tilbake I mars på 36-3, og dette jo en debutant, dette jo et tidsløp, hvor det for de som har gått 34 og dårligere, og så det et tillegg på 37,5 har du gått fortere enn 36, så har du 40 meter. Og når Stina Øko da har gått 36,3 I mars og kommer ut nå, så har jo den et helt riktig løp på papiret. Jeg vet ikke så mye om den, enten at det halvsøster til Bakkus Øko, Spydo Øko, Spydman Øko. Så stammen der skal være I orden. Tomdin Øko erfaren også. Det en spennende start, og det kan fort være en vinner direkte. Ja, du satser rett og slett på det, eller skal vi, det et løp hvor vi ellers må bruke litt penger? Ja, det vel, Otte Ludvig blir nok betrodd for den har gått javne fine løp, og har ikke vunnet I år, men virker travsikker og fin, så den blir nok litt betrodd I løpet, men må gå fort da, hvis den går 36-3 ja. I mars, har sikkert forbedret seg litt med det, og kan vel kanskje fort en, I hvert fall en 35-10, jeg tror. Mm. Det rimelig sikker på. Så skal de ned og sette rekord de bak. Ja, bra. Takk for det, Espen. 19.20 det spillestopp I V65. Lykke til.